Hallo alle mine kjære seere, mitt navn er Fredrik L. Nordvin, og hjertelig velkommen til min kanal. I dag skal vi ta og kose oss med et spill som lanseres den 22. februar, nemlig Anthem. Vi skal ta og starte videoen her, som er en highlight-video fra en tidligere stream som jeg har hatt, med å customise min karakter, for det får du muligheten til. Du kan customise hele karakteren din, absolutt alt. Du har 4 forskjellige klasser, den kan du customise, enkelt og greit. Og så skal vi ta og hive oss ut på et spennende oppdrag. Stormen, let's go! Jeg vil gjerne ta oss selv denne stilen, hvor jeg er svart og rød. For jeg synes rød er en aggressiv farge. Rød er en veldig, veldig fin farge. Primer cloth, det er den her. Den er på heavy cloth. Jeg har lyst til å ha den... Det er så mye å velge mellom, vet du. Det er så mye forskjellig. Her har vi heavy cloth, vi har nylon, vi har tactical. Vi tar tactical, vi tar og prøver den. Primary, vi skal ha den her på rød. Det tror jeg blir for mye. Det vi skal ta og gjøre først da. Det vi skal ta oss og gjøre først, er å rett og slett ta oss og gjøre alt sammen svart. Alt det vi har på kroppen, alt det vi gjør, det gjør vi om til svart. Så hvor er det egentlig vært fett å ha den i rød? Det tror jeg vil bli her. For det her synes jeg ser bare helt sjukt bedre ut. Akkurat sånn som det er. For da har du liksom en god del, men ikke alt. Det ser jævlig rått ut det her også, det ser dritig rått ut, spør du meg. Og så tar jeg den her i hvit, eller en annen farge. Men det skjer nå at jeg tar hvit på den her, og så på primaryen her nå, så kommer det å bli rødt. Da blir den sånn svart, og kan jeg ha den i hvit i stedet for? Hva er liksom den dominerende fargen akkurat her? Det blir en rød og noe svart, ikke sant? Hvis jeg tar den i hvit her nå, så kommer det skjønt rart ut. Ja, akkurat det. Denne her er jeg fornøyd med. Denne her ser super rå ut. Herregud, se på den her! Det er sekundet seriøst, for jeg bare setter meg på knær og begynner å be for den her. Mashallah, fy flate, denne her ser veldig rå ut, ass. Alright, men da skal vi ta oss gjøre det. Vi skal ta Locate Matthias Summer. Ta og starte en liten mission her nå, så skal vi ta og se på hvordan det kommer til å gå. Jeg er veldig spent. Alright! Gear up, boy! Let's go, hæ? Let's go! Flate, det skjer på den javelin-suten da! Den er dritrå, jeg elsker javelin-suten min! Nei, dere er jo enda mer råere javelin som meg, jo! Fy flate, det skjer på den! What? Fy flate, mammen, skje på drakta, jo! Fedora er på døra. Du har bestilt en kebab med mild saus, uten kylling, uten løk. Kan du ha deg ut? Kan du komme deg ut? Ta imot dere kebaben! Det gikk så drar jeg! Nei vel, bare vær jævlig vrang nå. Dere er like vrang som Mathias, dere. Ikke samarbeidsvillig, hæ? Mathias! Den der keopterrekningen, den blir jævlig kald, ass. Du skal støtte på å leke gjemsel. Her ser du som det er noe av, vet du. Her er det en bipboks av noe slag. Herlig. Det er bra å vende, da er vi på god vei, hæ? Use Arcanist equipment to pinpoint Mathias location. Activate Arcanist equipment. Ikke skjutt, da! Ikke skjutt! Friendly fire! Oh shit. Nei, du, jeg har bare en levelanse. Rett og slett på en kebab til Mathias. Det er ikke kebab til deg, kompis. Sorry, bro. Kapam. Kombo, kombo, kombo. Åh, kapam. Åh, fy flate, det er eliminert, ser jeg bare. Eliminert. Det er et, rett og slett barneskyring. Det er så nydelig. Lade opp til ultimaten. Alright, let's go. Let's freaking go. Og der, ødelegge hele skiten. Ødelegge alt. Det er liksom et rent barneskyring her nå. Og fy flate, får ikke Mathias dere keopterrekenen som jeg har med, skal jeg bettre meg til å lage keopterrekenen av alle de folkene som jeg er. Det er den største keopterrekenen noen har skjedd. Det som er så morsomt er at de ser meg sikkert ikke, vet du. De er sikkert så blind at de ser ikke opp, de ser bare... Under. Whee! Nei, nå! Slutt! Gjør dere vrang her. Slutt med en gang, dere. Bare ha dere dit. Her har vi en stor... Ah, fy flate! Kødde du! We got big guy, boys! Scar Enforcer, du går ned, ass. Du skal liksom overleve det her. Det skjer ikke. Ikke dere det. Dere kan bare si ha det bra. Dere kan ta så putt dere til søvnet. Mathias! Nå har din leveranse på kebab-tallerkenen kommet. Den er sikkert litt kald, men jeg kan godt ta oss og dreie noen scars og lage kebab-tallerkenen av dem. Det var mild saus uten mais og løk. Var det riktig? Mathias, hører du meg? Her er Fredrik! Det som jeg liker da, at det kommer en sånn pakkepris på uforventet overraskelse.
Sånn som det her. Ja, så der da. Eller skal du bare legge deg ned og dø. Det er fornuftig. Jeg presiserer. Veldig fornuftig. Fy flate, jeg hater den der, altså. Da bruker jeg ultimaten. Enkelt. Det er liksom... Nei, trenger ikke engang å... fundere på det. Herlig. Trenger vi trenger liv også. Det tar jeg godt. Eller det tar jeg gjerne. Mathias! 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 Thank you. Thank you. Thank you. Kjem ikke billig unna, kompis. Bare ha på seg arbeidsskoene, ass. For nå er man ikke på ferie. Nå er man på jobb. Nå er det overtid. Nå ser jeg at jeg begynner å gå veldig lavt på livet, så jeg bør kanskje ta og backe litt off, og ikke være så veldig aggressiv på å spille maten min. Er det fortsatt? Har du stukket av, kompis? Har du stedet ikke stukket av? Der, ja. Ja, på tide. Ja, det spillet her, det kan jeg så absolutt si at det ser veldig bra ut. Jeg digger i hvert fall spillet. Yes, Maria, da skulle jeg egentlig ønske at PC-en min tålt litt mer, eller var litt mer kraftigere, sånn at den har runnet spillet bedre, siden jeg runnet på 20-30 frames. Som nesten ingen vet ting. Men vi klarte det ute ved. Jo, da har vi klart det. Mission completed. Nydelig. Her er Mathias. Kjempe! Ja, men da fant vi den. Det er så bra! Det er så nydelig! Så nydelig. Så jeg bare, jeg kunne ikke, jeg bare grine, altså. Det er så nydelig. Det var et fantastisk oppdrag. For et fantastisk oppdrag. Kjenner jeg bare liksom at det bare tyter ut liten tårer av øyekroken min nå. Så folkens, vi fikk levert kebab-tallerkenen uten mais, med mild saus til Mathias. Med sjarm. Enkelt og rett. Mr. Bill collected, I got problems. My chicken rap manana.